da jeg bestemte meg for å gjøre dette, så det all access. Helt uten filter. Halm fin fra alle sider, men bakfra så jo mannen et eventyr. Dette kolleksjonen din, og så syr vi den opp. Sånn. Jeg trodde ikke det skulle være noe presse der. Åh, det glemte jeg å si. Det gjør det. Alle hår skal bort. Are we looking at a possible release this fall? Ikke røyke, ikke drikke, ikke gjør noe dop. Så det her går helt bra. Ah, så deilig. En hver artist med respekt for seg selv må ha egen musikkvideo. Det har jeg lært av Madonna. Ny bil igjen! Nei! Velkommen til min verden.